Nå ser jeg at det er 46 deltakere i dette møtet. Og det som dere har på skjermen deres stående, det er jo dagens program. 10 minutter skal hver av de vitenskapelige ansatte snakke om sine forslag til masteroppgave. Og så var dette tenkt at det var Leif som skulle begynne det sammen. Han er litt indisponert akkurat for øyeblikket, så... Martin kommer nok til å snakke om hans oppgave litt etterpå. Ok, så det som jo nå skal skje fremover er at vi presenterer mulige masteroppgaver for dere som dere kan velge. Dette er jo området som vi er interessert i. Og det er prosjekter som vi er involvert i, og det er ting som vi på en måte har på gang. Så da vil jeg gå inn i aktiviteter som vi holder på med. Når det er sagt, så er det også mulig, og slett ikke uvanlig, det vil si at det er ganske vanlig, at dere har noen egne ideer, og kanskje de ideene er utviklet sammen med bedrift. Og det går også an å ha en sånn masteroppgave. Men det som er viktig da, er at dere har en veileder på instituttet som på en måte kan passe på at alt skjer på riktig måte. Så det er fint med en medveileder fra en bedrift. Men det er altså ikke nok. Så det dere trenger, det er en hovedveileder. Og det skal dere gjøre, det skal dere velge, det skal dere i hvert fall forsøke å velge, holdt jeg på å si. Det skal dere velge på et skjema innen 1. mai. Og det er et sånt nettbasert skjema som jeg kommer litt tilbake igjen til. Hvis det er spørsmål underveis, så kan dere jo skrive det i chatten, eller rope det til meg. Kanskje best å rope det til meg, for jeg ser ikke den chatten sånn umiddelbart. Vi kan ta en oppsummering på slutten, kanskje. Ok, så dere skal velge noe innen 1. mai på et webbasert skjema. Det som da skjer etterpå, etter 1. mai, er jo at vi får en oversikt over hvor mange som skal ha masteroppgave, hvilket tema dere ønsker å arbeide med. Og dere kan også fremme et ønske om hvem dere ønsker som hovedveileder. Vi trenger den informasjonen for det at vi skal fordele arbeidet mellom oss. Og nå er vi jo vi er godt besatt, vil jeg si, i forhold til tidligere. Sånn at dere skal nok få god veiledning. Det tror jeg dere kan være trygge på. Det som videre skjer da, er jo at vi får, eller ja, dere får avklart en veileder. Hvem er det som skal være veilederen deres? Og videre så skal dere skrive en kontrakt innen januar 2022. Og det er jo en stund til. Og det, den kontrakten som kommer i 2022, den kommer vi nok tilbake inn til. Vi har nok et oppstartsmøte helt i starten i januar i 2022. Og videre så skal dere da jobbe noen måneder fremover til 15. mai. Det er i hvert fall planen. Hvem vet, kanskje er det utsettelser og korona og sånt, men det kommer vi tilbake til. Ja. Nå er det sånn at det er laget to sånne rom i Canvas, masterrom i Canvas. Det ene er dette rommet her, som dere ser, masterrombygg. Det rommet der er egentlig reservert for de av dere som skal ta masteroppgave. Men i og med at vi er litt usikre på hvem det er, så er det ikke sikkert at alle av dere har
tilgang til det rommet. Her har vi presentasjonene som vi viser i dag, de kommer til å bli lagt ut der. Og dere vil nok få tilgang i løpet av uken. Og hvis dere ikke har fått tilgang, der allikevel burde ha tilgang, så må dere ta kontakt med hun Gayatri. Men så er det et annet masterrom. Det ser sånn ut. Det er blått. BA, alle aktive studenter. Og der har, jo, alle aktive studenter tilgang, så da, der har dere tilgang. Og det som skjer i det rommet der, er denne her nettbaserte ønskeskjemaet deres. Så der kan dere finne en lenke som dere må klikke inn på, og så må dere litt om dere selv, student og e-postadresse, navn og e-postadresse, og så må dere velge hvem dere ønsker som hovedveileder, og hvilken oppgave som dere kunne tenke dere. Og det må dere gjøre ganske snart. Det må skje inn 1. mai. Og etter at det har skjedd, da vil vi ta opp alle de innspillene vi har fått, og så vil vi fordele veiledere. Og... Ok. Og så er det alltid på nettet. Her har vi en lenke, retningslinjer for studenter og veiledere. Den jeg klikker inn på. Og så tror jeg vi tar 2 spørsmål i chatten. Spørsmålet er, Birgitte, de som er innbygd bygg også får tilgang til masterrommet? Jeg tror at vi sier ja til det. Og igjen, hvis du ikke har fått tilgang til det, så ta kontakt med Gate. Gayatri er orientert om at indøkker som tar fantastisk life. Mm-hmm. Da slapper jeg å lese. Gud. Skal vi se. Det som vi nå har kommet til er at Leif skal presentere sine masteroppgaver. Nå ser jeg at Leif er inne her. Nå vet jeg ikke hvor indisponert han er. Han har vært i kontakt med helsevesenet. Så enten Leif, Leif, skal du presentere noe, eller så skal hans gode kollega Martin si noe. Jeg tror kanskje det er Martin. Vær så god, Martin. Skal vi se. Du må unmute, og så må jeg stoppe sharing. Ja, da skal jeg overta skjermen her. Skal vi se. Hallo alle sammen. Ja. Skal vi se. Må jeg klikke noe? Der, ja. Nei, jeg tror alt er som skal være. Good. Yes. Nå har du 10 minutter. 10 minutter? Jeg setter på Excel. Jeg har masse oppgaver her. Skal vi se. Blablabla. Nei, du har ikke 10 minutter. Du har 10 minutter for meg, og så har du 10 minutter for deg selv. Å, for meg selv, ja. Nei, det er... Ja, det er 30 minutter ihop. Nei, altså, dette her er jo... Jeg vet ikke, jeg tror ikke vi har hatt så mange flotte oppgaver før enn i år. Så kan alle se det jeg har på skjermen nå? Ja. Ja. Herlig. Så jeg blir nesten misunnelig at jeg ikke kan skrive master en gang til, fordi at det er så flotte oppgaver. Så jeg vil jo bare litt utdype på det Thomas var inn på. Jeg tror det er veldig viktig at dere føler etter hvert at dere har eierskap til det tema deres, fordi dette her vil, etter masteroppgaven så skal dere ut og jobbe og tjene penger, og så skal dere kjøpe hus og bil og alt det der. Med andre ord, dette her er siste gang i livet deres at dere kan tilbringe 4 måneder med et tema som dere har selv valgt, uten at noen kan si til dere, nei, dette her har vi ikke tid til. Så dette her er på en måte en luksus, og derfor er det så viktig at dere velger noe som dere virkelig brenner for, og som dere orker å jobbe med i 4 måneder, fordi selv om 4 måneder hørtes lite ut, det vil ha sine lengder.
Okay, jeg skal inn på Leif sine oppgaver her. Leif har jo da emnet sitt TBA 70, og i samband med det så er det altså da mulige tema innen kontraktstrategi og etikk. Altså det er jo da slik at både opphandling og gjennomføring av byggeprosjekter i Norge er jo regulert i mange lover og regler, samtidig som det finnes en god del sånne uskrevne lover og regler. Noe som vi kanskje ville kalle for etiske, på en måte, retningslinjer. Og i hvilken grad disse to sett med regelverk, hvordan disse her slår ut i forhold til disse her kontraktstrategiene og gjennomføring av byggeprosjekter, er et spennende tema. Leif kunne selvfølgelig ha forklart dette mye bedre nå, men jeg tenker at hvis dere går ned på forskningsspørsmålet og kartlegge en kultur med egne moralske normer i byggebransjen, finnes det en slags moralsk eller etisk, for å bruke et litt mer vitenskapelig begrepp, etisk kompass for aktørene i forhold til andre aktører, eller i for eksempel i forhold til et prosjekt, hvilket utslag et prosjekt har i forhold til bærekraft eller miljø. Fordi her er det et veldig stort spennvidde av muligheter og handlingsrom for aktører, og i hvilken grad blir da etisk oppførsel belønnet eller straffet i forhold til regelverket. Så dette er et interessant tema. Leif har selv en god erfaring med bruk av VR i samhandlingsprosess i prosjektering, og her er det, dette er på en måte et nytt felt, hvordan prosjekterende fra forskjellige fag kan jobbe sammen på en digital plattform og koordinere og samkjøre sine tema innenfor et byggeprosjekt. Arkitekten ser det på det med arkitektbrillene, ventilasjonsingeniører med sine, og i hvilken grad vil da digitalisering og bruk av VR forandre dette samspillet? Vi kjenner jo disse samspillene fra sitt i prosjekteringsmøte. Før hadde man et stort glassbord hvor man la alle tegningene opp på hverandre, hvor man kunne se hverandres tegninger gjennom dette her glassbordet. Og nå har vi på en måte disse her nye digitale mulighetene, og i hvilken grad forandrer det prosjektering. Både prosjekteringsprosesser og ikke minst også resultatet av disse prosjekteringsprosessene. Blir det bedre bygg av det? Så har vi et tema som har stått her i et par år. Her står det, vi har fått en ny bygningstype. Gabriela pek på at dette er ikke noen ny bygningstype i og for seg, men det tema har jo stått et par år her. Men i utgangspunkt så har vi jo bygd en god del helsehus rundt omkring i Norge, uten at det er både de prosessene som førte til anskaffelsene, er bestilleren fornøyd? Er vi fornøyd med hvordan disse her helsehusene fungerer innenfor helsesystemet, og hvilke funksjoner og hvilken organisering har disse prosessene? Det er veldig lite forskning rundt det, så det har vært veldig spennende å jobbe litt med disse temaene her for å kunne forstå disse prosessene litt bedre. Fordi her er vi i et sånt grenseland mellom det offentlige og det private, og det hadde vært veldig spennende å få kartlagt en god del prosesser litt mer. Gabriele, du må gjerne hoppe inn hvis du har lyst til å tilføye. Ja, jeg kan gjøre det, for det her handler jo om helsehus. Det er jo blandingen mellom det kommunale, inte bara det privata, men också specialister. Det här är blandningen mellan de kommunala kraven som kom i 2012. Helt plötsligt så fick kommunerna mycket, mycket större ansvar för att ta emot patienter som kommer från sjukhus vid ett tidigare tidspunkt. Så här är det då från 2013 och framöver så bygger man dessa hälsohusen
som ser lite olika ut på olika ställen i land. Det är lite olika organisering, det är lite olika aktörer med. Så man kan finna mycket spännande data tillbaka i tid. Och framförallt så fortsätter man ju att bygga hälshus framöver. Så man kan också dröja det in på vad kan det bli framöver. Och så är ju målet har ju varit bland annat att sätta patienten i centrum. Att en patient ska ha närhet till det man behöver. Och har man nått det målet som det står här, ett av samfundsmålen. Och det här är ju att satsa på folkhälsa som också naturligtvis är ett viktigt bärkraftsprincip att leva upp till. Så här är det många olika spännande delar att ta tag i, både med historik och framförallt för vad som ligger i framtiden. Mm. Tack ska du ha, Gabrielle. Så där hoppar vi vidare till nästa tema och det är bruk av massivt trä. Massivt trä är ju då ett material som är i sig i... Martin, for ja. Det har jeg diskutert med Leif, så ja. Jeg ser at jeg medvelder på oppgaven. Ja, det er mye bedre hvis du gjør det. For det som vi vil gjøre med den oppgaven, så det som vi vil ønske å arbeide med der, er jo en... altså, vi ønsker å kartlegge hvilke begrensninger vi får når vi bestemmer oss for å bygge med massivt tre. Men også hvilke positive og negative sider vi får når vi bygger med massivt tre. Og dette vil vi gjøre. Dette er eget samarbeid med en ny stipendiat som kommer til å starte hos oss i mange månedene. Sånn at dette blir på en måte et større prosjekt som vil da studere skoler til en stor grad. Og grunnen til at vi ønsker å jobbe med dette er at vi ønsker å styre og gi noen innspill til hvordan man kan utvikle CLT eller massivt tre videre. Jeg tror at dette her kommer til å bli veldig, veldig interessant. Flott. Da går vi videre til universell utforming, som er også et spennende tema, spesielt i skoler. Så her er det fokus på erfaringer som brukere, som trenger disse her tiltakene for universell utforming. Altså en bevegelseshemmet eller en synshemmet person. Hvilke erfaringer har de med det regelverket som ble innført for nå snart 12 år siden i forhold til universell utføring på skolene, og hvilken feedback kan man gi til de som har på en måte utformet regelverket? Fungerer regelverket etter hensikt, eller er det ting som ikke blir dekket, eller har man kanskje til og med overregulert noen av aspektene i skole i forhold til universell utforming. Så dette her er et spennende tema som kan også gi noen tilbakemelding, siden Leif sitter jo i utvalget for Leif, hjelp meg litt grann. Hvilket utvalg er det du sitter i norsk standard som jobber med norsk standard på universell utforming. Så her kan man på en måte påvirke direkte, altså ved å samle inn disse tilbakemeldingene, påvirke disse prosessene direkte. Så hvis jeg kan hoppe videre til neste tema. Her jobber da Leif med et bestemt område i Oslo, Grefsen i Oslo, og her har vi et boligområde som er etablert på 1920- og 1930-tallet med det vi vil kalle for funkisarkitektur. Og disse områdene, de transformeres jo selvfølgelig, så disse husene som en gang ble tegnet for disse brukerne for snart 100 år siden, de er jo da i dag underlagt våre behov og våre de moderne krav til boliger, ikke sant? Og hva gjør det med disse husene her? Hvordan transformerer seg disse områdene? Og hva betyr det fra et kultur,
kulturvernaspekt. Hva betyr det for denne funkisarkitekturen, og hva betyr det for disse områdene? Så her er det veldig en spennende oppgave som Leif allerede et godt stykke inn. Her det mye datainnsamling i plan- og bygningsetatens arkiv, og se på hvordan var planene da, hvordan var det tenkt, hvordan det i dag, hvorfor har de forandret seg, og hvordan utviklet disse områdene seg videre i fremtiden. Så i samband med det så har Gabrielle, ja det ikke i samband med det, beklager, du har et eget tema her på bruk av digitale verktøy. Det er korrekt. För min bakgrund det är just komplexa projekt, gärna sjukhus, life science och digitalisering. Så ett av tematiken här, nu såg vi ju den tidigare som Leif och jag har med hälsohus. Det är ju life science, alltså hälsobringande vårdarkitektur i en lite mindre skala där det är mer fokus kanske på förebyggande. Och så har man life science med sjukhus. Och i den världen så är det kommit väldigt långt med hjälp av BIM och digitalisering. Så här är den uppgaven som går just på att se hur man i större komplexa projekter som till exempel sjukhus kan benytta och hur man benyttar BIM, hur det ställs krav och hur är det med genom de olika aktörerna, arkitekter, ingenjörer, entreprenörer för att sen bli någonting som byggherren ska ta vara på till slut och genom olika faser i ett byggprojekt. Så här är det väldigt mycket att ta tag i. Det byggs nu två stora sjukhus, både Drammen 120 000 kvadrat och det vi ser bilder ifrån här i SUS i Stavanger. Och så har man ju precis kommit igång med en ny fas på ett projekt för Aker och Gaustad som bägge två ligger på mellan 120 och 150 000 kvadratmeter. Det är stora projekter, massa data, mycket information och enormt mycket samhandling. Spännande. Och så kan man tänka, ja det är ju här och nu men framöver. Jo, det ska byggas sjukhus i inlandet och det ska byggas sjukhus i Helgelandregionen. Så det kommer fler uppgaver framöver. Så det här kommer att vara aktuellt i många, många år framöver. Så det var det med digitalisering och life science. Så har vi nästa slides. Som är en fortsättelse av det vi har i TBA 280 nu med bygg och bevar och bruk. Och här har vi gjort ett tema som heter värn och bruk av kulturminnen. Och många kulturminnen står ju till förfall. Det faller mer och mer och de är oanvända. Man vet kanske inte vad man ska göra med dem, kan göra med dem. Så då är det en uppgave att se hur kan man rädda dem? Hur kan man på kortsiktig perspektiv kanske göra någonting så att det inte förfaller mer och hur kan man på en mer långsiktig plan skaffa en ny funktion, ett nytt liv till de här bruken. Och då har vi Östfoldsmuseets egendomar, där är det många spännande projekter. Eller om man har ett eget självvalt case som man tar tag i. Här blir det då en projektering och eller en konceptstudie som man griper tag i. Och den har Martin och jag tillsammans. Da går jeg videre til neste slide, for den sliden her er akkurat 20 minutter gammel, for jeg snakket med direktøren i Østfold Museene her for 20 minutter siden. Og de har fått en henvendelse om å utrede en innredning, en såkalt Artists in Residence / Pilgrimsenter i Norges eldste arbeiderbolig på St. Olavsvoll i Sarpsborg. Så her er det en konkret prosjekteringsutredningsoppgave til et prosjekt knyttet til kulturminnevern. Det bygget her er jo da, har vært gjenstand for flere, for en masteroppgave før. Mange av dere kjenner det allerede fra TBA 280 sammen med Gabrielle. Og her vil også Gabrielle og jeg vil være tilgjengelige som veileder hvis det skulle være valget deres. Så dette er egentlig en konkretisering av det Gabrielle allerede var inn på tidligere. Så har jeg tatt opp et tema som jeg synes er veldig spennende, som kan kanskje være interessant for de som er i Oslo. Hagebyen i Norge. Hagebyen kom til Norge i 1910,
og hadde, og de fleste norske hagebyer, eller hagebybevegelsen, det avsluttes i utgangspunkt med den tyske invasjonen i 1940. Og disse områdene blir bygd ut i stor grad som en kollektiv, som en kollektiv investering, som med en tanke på at dette her hadde både en kollektiv eierstruktur og hadde en viss ideologi som står bak. Samtidig er disse områdene i dag blitt en del av det private boligmarkedet. Og med alt dette medfører. Og det viser seg at noen av disse husene er for liten, hagene blir ikke brukt sånn som det har en gang vært tenkt, at de skulle produsere sine egne grønnsaker, men de trenger parkeringsplasser. Så disse her områdene er under intens transformasjon. Og det som kunne vært interessant å se litt grann, hvordan det kulturhistoriske eller kulturminneaspektet kan tas vare på under disse transformasjonsprosessene. Så i utgangspunktet er det en variant av det Leif tidligere var inne på Grefsen, og her med fokus på hagebyutbygginger i Norge. Og dette trenger ikke nødvendigvis være i Oslo, selvfølgelig. Vi har jo hagebyer rundt omkring i Norges land, og kunne vært en veldig spennende, og man kan også vinkle det mot et bygningshistorisk tema og jobbe med en ren bygningshistorisk kartlegging. Hvis jeg får lov å gå videre her, har vi et tema som jeg har snublet over i et av mitt arbeid. Jeg har undersøkt et geografisk område i Tyskland og har funnet ut at i det 13. og 1400 så ble det bygd en god del kirker, eller de fleste kirkene som vi ser der i dag er bygd på den tiden. Og de kirkene i disse store fjernhandelsbyene, de ble bygd som basilika, mens de kirkene i mindre bosettinger ut på landet, de blir gjerne bygd som haller. Og for alle som ikke husker det fra bygningshistorie, så har jeg laget en liten skisse her ved siden av. Så det som er interessant for meg er å finne ut, det virker helt åpenbart for meg at hallene byr på mindre statiske utfordringer enn basilika bygninger på grunn av lateralkreftene som man har mye bedre kontroll på. Min påstand er at disse hallene blir bygd i mindre større byer fordi at de var både enklere og billigere å bygge, og at de brukte mindre material til det. Så ideen bak denne mastergraven kunne vært å bygge opp to generiske kirker, en som basilika, en som hall, og modellere disse opp statisk, og undersøke de statiske kreftene i disse konstruksjonene, og trekke noen konklusjoner i forhold til hvor komplisert er disse strukturene, hvor mye mer materiale må jeg bruke for den ene i forhold til den andre strukturen. Så dette kunne vært, å ta en sånn samling, mener jeg kunne vært veldig interessant. Roberto har vært så snill å stille som biveileder for dette her, det som er status, det overgår selvfølgelig jo mitt kunnskapsnivå langt. Så det kunne vært en interessant oppgave for noen som har lyst til å jobbe med 3D-modellering og statisk modellering av teglbygninger. Så har vi et annet tema, vern av trebygninger fra middelalderen. Vi har jo, ikke minst med ekskursjonen i fjor sommer, så har vi sett på en del av trebygninger fra middelalderen. Gjerne, hvis dere ser for dere stavkirke, for eksempel. Disse står jo da helt ubeskyttet ut i landskapet. Og turistnæring, som er et av Norges store næringer, de bruker på en måte det som er stavkirke i Norge som et av de viktigste deler av sitt forretningsmodell. Og mitt spørsmål er, vi sluser hvert år 10.000-vis og kanskje 100.000-vis av turister gjennom disse kirkene. I hvilken grad tar disse kirkene skade av det? Og hvordan er det mulig å beskytte disse tre konstruksjonene hvis man finner ut at det medfører skade?
er det mulig å beskytte de på en litt bedre måte. Så her kunne jeg se for meg at vi kunne sette opp LIDAR-innmåling av disse strukturene, og se over tid hvordan en sånn sesong, hvordan en sånn kirke forandrer seg under bruk. Så dette er en idé som Leif har hatt, som sikkert kan utformes en del bedre og en del mer konkret. Men her ligger det et spennende tema hvor vi også kan bruke digitale registreringsmetoder for å kunne jobbe videre med et sånt tema. Så har jeg et konkret prosjekt i Tyskland. Vi ser i noen av disse her mindre tyske byene har vi transformasjonsprosesser som gjør at man fjerner bygninger som er bygd på 70-80-tallet og erstatter de med nye bygninger som svarer mer på den bymorfologien som vi finner i disse byene. Vi ser et sånt eksempel her fra Nord-Tyskland på de to bildene her. Det øverste bildet er tatt i 1990, og det nederste bildet er tatt i fjor. Så på samme sted. Så det som er interessant med dette her er jo at i en av disse byene har et boligutbyggingsselskap ønsker gjerne å bygge ut et kvartal. De river to gamle boligblokker som ser omtrent likedan ut som her på det bildet, og ønsker å erstatte det med boligbebyggelse. Og det kunne vært et interessant tema for noen som ønsker å jobbe med prosjektering. Hvordan bygger vi tidsriktige boliger i en middelalder bykjerne? Og det kan gjerne også vinkles for eksempel mot, kan dette være et generasjonprosjekt? Kan det være et prosjekt som er fokusere på eldre, så dette, her er det mange muligheter hvordan man kan på en måte utforme det, oppgaven. Det som er interessant her er jo at dette boligselskapet ønsker gjerne å utlyse en arkitektkonkurranse i januar 2022, og den tidsrommet for arkitektkonkurransen er omtrent like lang som masteroppgavetiden. Så dette kunne faktisk, hvis en av masterstudentene er interessert, kunne dette bli en, siden dette er en åpen arkitektkonkurranse, kunne for eksempel masteroppgaven være en bidrag i denne konkurransen. Så siste som jeg har her, i år så har to studenter begynt å se på hvilke oppgaver kvinner får når de kommer ut i entreprenørbedrifter. Vi ser jo at kjønnsbalansen blant våre absolventer her på NMBU er mer enn 50-50. Jeg tror vi har per nå, Rune kan sikkert korrigere meg, men mitt inntrykk er at vi har mer enn halvparten av våre absolventer er kvinner. Samtidig som vi må registrere at når vi går ut på byggeplassene, at bare mellom 2-5% av alle funksjonærer som jobber ut på byggeplassen, ingeniører, er kvinnelige. Og disse to studentene har i år da laget en spørreundersøkelse blant kvinnelige ingeniører i entreprenørbransjen, og har fått 460 svar tilbake. Dette er en uhøvelig stor datamengde, og de klarer ikke å pløye gjennom dette her i årets masteroppgave, så jeg mener at her er det flere ting som kan tas tak i og jobbes videre med. Og hvis vi går inn i den statistiske datamengden som ligger der, så er jeg overbevist om at det er mulig å finne flere masteroppgaver inn i denne statistiske undersøkelsen. Så det var det jeg hadde, Thomas. Flott. Jeg kjenner også at jeg får lyst til å ta en masteroppgave til. på den siden så, vel, så er jeg jo med på ganske mange år masteroppgaver, og det er jo også utrolig morsomt, altså. Skal vi se. Du har den LIDAR-kompetansen her i huset, ikke sant? Så et sånt prosjekt med disse LIDAR, det vil jo selvfølgelig du vært involvert i. Ja, det kan godt være. Ja.
Ok. Skal vi se. Nå ser dere min skjerm, antar jeg. Min presentasjon. Nick Martin, for det er det jeg har her. Nick? Ja, okay. Det ser bra ut. Jeg har tenkt å foreslå disse masteroppgavene her. Det er sånn at jeg har jobbet mye med snø i de siste 20 årene, og nå er det sånn at vi, det er en gruppe, en prosjektgruppe, en europeisk prosjektgruppe som har laget et forslag til en ny standard for snølast på tak. I den gruppen så har jeg sittet, og vi har kommet med et forslag, og dette forslaget det skal sannsynligvis fases inn som norsk standard om noen år. Det som jeg hadde håpet var at vi kunne få sjekket ut den standarden. Hva betyr dette for oss? Hva betyr det, denne prosjektgruppen sin forslag for norsk snølaststandardisering? Så da er det et prosjekt som går på snølast og klimaendring og marklast, som det heter, eller den grunnlasten som finnes rundt i kommunene. Vi skal lage et nytt kart for hvor mye snø som er på bakken, og når vi fikler med de verdiene der, så fikler vi også med påliteligheten til den beregnede påliteligheten til bygningen som, som vi regner på. Så det vi skal gjøre i det prosjektet er å beregne pålitelighet på en bygning, statistisk pålitelighet på en bygning, når vi endrer på marklasten. Og marklasten, eller den grunnlasten som finnes i kommunene, den endrer seg. Den endrer seg på grunn av klimaendring. Noen steder, hvis vi ser på kartet her, de røde kommunene, så regner vi med at marklasten kommer til å øke. Og det er jo fordi at vi får mer nedbør, samtidig som det ikke er så veldig mye varmere. Og det gjør noe med påliteligheten. Samtidig så er det sånn at de verdiene vi har i dag, de ble laget i 19, eller det kartet vi har i dag, det ble laget i 1999, kanskje 2000. Siden da så har vi jo fått 30 år med nye data, og hva betyr det for påliteligheten på nye bygninger? Så det er et prosjekt. Et annet prosjekt vil være snølastreduksjon på grunn av vind. Det finnes nå en ny modell, eller vi har foreslått en ny modell i den nye eurokoden, for hvordan vind påvirker snølasten, og den vil jeg gjerne få sjekket ut. Det foregår allerede to masteroppgaver på snø og snølast. Termisk faktor kommer i gang nå på våren, og så er det en som driver med lastreduksjon ved hjelp av snøsmeltesystemet, som også går på våren. Så her er det et prosjekt som varer en stund, og det har vært en stund, for det at vi har en stipendiat som heter Iver Frimannslund, som også er medveileder på dette. Og han jobber med sin doktorgrad, så det blir på en måte et team av dette her. Da. Så snølast er en viktig ting. Og så hadde jeg tenkt å bruke litt tid på naturlig ventilasjon eller hybridventilasjon. Dette her er et bilde fra en ekskursjon vi var på for et par år siden. Det er det tyske miljødepartementet. Jeg er helt sikker på om det er omtrent det. Og det som er interessant med dette er jo at her har de en veldig interessant form for ventilasjon. Her ventilerer de. Her ser vi på bildet her. Så her ventilerer de altså ut vinduet. Da kommer luften ut vinduet, og så går den ut i dette her glassatriet, og så går den ut over tak. Det som de har rapportert her da, er jo at de har noen utfordringer når det gjelder komfort og styring. Hvordan greier man å styre dette her? Så det hadde jeg tenkt at noen av dere skulle jobbe med. Måten dere gjør det på, måten dere jobber med det på, det er sånne typer simuleringer som dette. Og det lærer dere i det kurset som heter TBA 331.
Da lærer jeg å gjøre strømningsberegninger og beregning av komfort. Så det vi skal gjøre da er å rett og slett simulere komfort og energibruk i store glassrom. Good. Og så er det en oppgave til som jeg kunne tenke meg å jobbe med. Vi har fått en hel masse nytt, faktisk flott måleutstyr. Det fikk vi til jul. Og jeg har enda ikke greid å pakke det ut. Så det ønsker jeg å bruke, selv ta i bruk. Og det ønsker jeg å ta i bruk på massivt. Og jeg ønsker å måle aktivitetskunnskapet i massivt bygninger. Det som vi tror, eller er redd for, er at sånne massivt bygninger, de er jo levende. Og de beveger seg, sånn at det kan oppstå sprekker. Og som dere har lært i TBA 2.10, så er det sånn at sprekker, de leder lyd veldig godt. Så vi ønsker å undersøke om vi får signifikant lydlekkasje når en bygning blir eldre. Jeg håper at vi får målt da nede i palisaden, eller ja, kanskje nede i palisaden, for der ble det målinger der de var nye. Så det vil jeg jobbe med. Det var mine oppgaver. Så da trodde man på listen. Det vil være Tormod. Er der. Det ser ikke ut som Tormod ærlig enn. Setter vi raskt videre til neste på listen er altså Roberto. Are you here, Roberto? No. This is most disturbing. Roberto. Nei, der har vi Tormod. Tormod var der. Jeg så et bilde av Tormod. Du må unmute. Yep. It's you. Da gir jeg ordet til Tormod Aulien. Nå har vi presentert oppgaven her, Tormod, og nå er det din tur. Vær så god. Da håper jeg dere ser skjermen min snart. I hvert fall går det greit. Ja. Jeg har i hvert fall sanket inn en serie med tema. Som håper å si litt fra folk utenfra. Jeg har et par tema som studenter har spurt meg om allerede, men i hvert fall så er det med bare ta raskt. Det er vel ingen som er i tvil om at ting som har med lufttetthet og sånt ligger mitt hjerte nær, og jeg har en del kontakt med bransjen rundt det, og vi tenker at kanskje en idé kunne være bærekraftig lufttetthet knyttet til lufttetthet i Bream. Det er kommet opp som et sånt tema ganske nylig. Vi har et par prosjekter som vi er med på, som går på sirkulære tredekker. Og der er det interesse for å få studenter med. Og kontaktpersonen her er Kristine Nore i Omtre, tidligere Ås-student, som har gjort en del aktivitet rundt dette her med aktivitet som kanskje til og med kan gi sommerjobb, som vi har hatt kontakt med. Det er en student som allerede er i kontakt med prosjektet, men vi tror at det er rom for flere. Disse oppgavene her legger jeg ut i Canvas-rommet da. I hvert fall så har vi da også fått flere nå i dag morges fra henne, så Kristine Nore har kommet med en god del ideer som er knyttet til noe som kalles Norwegian Wood Cluster og sånne ting. Kristine kan mye om massivtre. Jeg går litt raskt her, men her er et annet prosjekt som pågår nå, som heter Healthy Energy Efficient Urban Home Ventilation.
det et projekt som vi har en master som tar nå på måling av fukttilskudd i studentboliger på Ås. Og det å ha denne type kontakt med forskningsprosjekt som pågår er veldig verdifullt for deres studenter. Sånn at her er kontaktperson Sverre Holøs hos SINTEF Community, som det heter, og han sendte noen ideer til, til flere oppgaver som da blir lagt ut nå etterpå. Men det om være en del av et stort prosjekt og måle på ting som kanskje kan endre regelverk og sånne ting, er jo litt gøy da. Treteknisk, Mykoteam og SINTEF er et miljø som pleier å komme opp med spennende prosjekt. Jeg får nok flere inn, eller vi får flere. Det er ikke sikkert at jeg skal veilede de prosjektene her. Bare nevner det. Så her er det greit å følge med på Canvas-rommet de nærmeste ukene. Så har jeg da en litt sånn morsom oppgave sammen med politiet. Vi hadde jo tidligere en oppgave som gikk på rømningstid fra fengsel bygget i tre. Den oppgaven ble det ikke noe av, men her har vi noe som ligner litt. Og her er det da mulighet for energiforbedring av stor bygningsmasse til politiet. Og dette her er konkrete problemstillinger rundt det med lavthengende frukter. Altså, alle offentlige bygg har jo prosentmål om å redusere energiforbruket, og så er jo da det å gjøre lure ting en av de tingene som kunne være aktuelt sammen med politiet. Så får jeg da en serie med prosjekter fra Nibio, det er Lone, som da har delt noen prosjekter med 200 og 300 folka, og så vil hun at dere skal få tilgang til de prosjektene også. Og det å vite at Nibio er et sted med veldig flotte laboratorier på Ås, og veldig flotte kollegaer, skal vi nesten si, altså forskere som jobber med de, har vi veldig god erfaring med. Så her bare tar opp bare raskt de temaene som kommer. Økt brannmotstand i polysorb behandlet trevirke. Det er en som heter Erik Larnøy som jobber mye med modifisert tre, og han vil gjerne ha hjelp av en master. Så har vi en som går på lim og sånne ting. Vi hadde en masteroppgave på bygg sammen med de på lim, og det med å foreta målinger med veldig flott målutstyr kan være veldig, veldig ålreit. Og det med treavfall, og her ser dere at de tingene som Lone her snakker om, det har Lone vært i kontakt med Kristine ganske nylig, så vi var i et møte sammen. Så her er det flere som er veldig interessert i akkurat det der med å redusere treavfallet og gjøre det til nye produkter. Så Nibio forsker på dette her, og de vil gjerne ha hjelp. Så har de nå fått på Nibio et prosjekt sammen med Norsk institutt for kulturforskning og flere, som går på det med råtevekst og sånne ting på Svalbard og i områder hvor det er verneverdige bygg. Så her blir det sannsynligvis en masterstudent i 2022. Så det er oppstart nå i høst, men de har fått pengene nå. Så det var det jeg hadde tenkt å si, litt raskt. Det er fint, dette går jo strålende. Skal vi se. Da er vi der. Og vi har vært ferdig med Tormod, og etterpå så er det altså Roberto. Vi er 10 minutter foran skjema. Roberto, there you are, fantastic. I'll leave it to you. Ok, let me see. Can you see my screen?
It's yes, we can. Okay. My presentation is not so much different from the one of last year, but because basically my idea for topic is to continue with my research areas, which are dynamic identification of structures, which is a topic that I also collaborated with Ebenezer in this topic. And standardization process and code writing, as shown by Thomas. I was involved in a standard committee on Eurocode 5 and Eurocode 8. And there is some work running, so it's interesting maybe to analyze some case studies. I have one European research project running, and hopefully next year there will be another one. And also I cooperate with an external company for like a small project that in the past I've done that. And also with a standard institution like NURSAR, for example. Okay, I will go to show now some example. First of all, I just put here some general information that you are probably already know. Most of them. I just want to say that, of course, you have to notify now the choice of the topic, which is not binding, and of course, it could be some evolution because, of course, if you start in 1 year, almost one year, the things could change, and that happened in the past as well. And also don't worry for the same reason to multiple choice for the same topic. That could be solved in some way as we did in the past. Okay, for the dynamic identification health monitoring, we are now a series of instruments and tools that allows us to make this kind of experimental activities. We are starting to do some kind of activities in last year. For example, this Palisade building, 8-story, we make the dynamic identification, which took 1 day basically of test and then much more time to analyze the data. And we basically place a series of accelerometers in different stories to evaluate the main dynamic properties, the frequency, mod shape, damping, etc. These properties, of course, is interesting because we are still studying how timber buildings, multi-story timber buildings behave under excitation. That could be wind, could be ambient load, could be seismic, whatever, but it's important that to validate our model. And another thing that we are aiming to do is to extend this experimental activity to a concept more in related to health monitoring. That means we are monitoring the health of the structures, not just doing the test 1 day, but leave the instrument for a long period and see, for example, how the environment and climate change can affect or the seasonal change can affect the response of the building. Another topic related to dynamic is also on floor vibration. That's also something that also Ebenezer has worked in the past in the same topics, and I also work. This is something very important for timber structures because the serviceability verification is the critical verification in this kind of system because they are very light, so the working on the system can produce
some uncomfort situation. And also this topic is related to standardization, because we are now in the process to have new rules for the design of vibration of timber floor. And also we and at the moment we are doing a thesis on dynamic identification of glue and beams, so applying the same techniques but for detecting the defects of the beams. Related to standardization, this is something, as I said, I'm involved in the standard committee in Eurocode 5 mainly, that is the code for timber structures, and in different topics. Of course, we are in now more into the last part of the work of the committee, so most of the code has been written, so there is not really, in my opinion, too much to do in terms of test, for example, but could be interesting to make some kind of verification, this calculation examples to verify the different design approach, because most of the approach are innovative, are new approach that are provided by the standards. That's the topic I involve are holes in beams. So the holes that are due for example, this heating system and so on, they produce a significant weakening of the structures. And the other topic is the behavior of shear walls that could be cross-laminated timber in massive wood, like in the case of palisade, or could be made of a timber frame, for example. As I said, I involve in also European research project that is called ISAFE. The idea is to provide existing building with a winter jacket to have more performance in terms of energy saving. I'm more interested in the mechanical behavior. So this panel, this external jacket can also work as a reinforcement of the existing concrete building, especially for lateral load due to the earthquake. So at the moment we are studying the connection between the wood panel and the concrete frame. And in this project, we are also analyzing a case study, a building in the south of Italy. Another topic that I've been working for several years is is also connected to that, is the behavior, not just of the connection between the concrete frame and the panel, but also of the panel itself. So the capacity of the panel to resist to lateral load. And I want to make some tests on that. And I have also applied for, together with my colleagues, a new application for continue to study this system. Okay, in the past we have done some also with some small research project with the companies. For example, this was with the Muelven, and we did some experimental tests to study new type of connection, column to timber connection. Is kind of innovative, because instead of using steel plate, we are using plywood or LVL plates. So that means we don't need to make a pre-drill in the steel plates. We just go through the elements with a screw connectors. These have been done in the past, these experimental tests, but now we want to continue. This is in collaboration with a colleague in Sweden, NKTH in Sweden. And we want to continue to investigate the possible solution of this system.
other partners I've been working. This is design office in Oslo. They are building a lot of pedestrian bridge, and they are interested to model the dynamic load on pedestrian bridge. I know they already starting to do some analysis, so maybe I'm not sure is how will be the situation next year, but for sure it could be interesting, for example, to make some physical tests, in situ tests, to see how these systems behave. This is also a system that are very sensitive to vibration and dynamic load. And also another area of research, this is in collaboration with the NURSAR, is the seismic behavior of buildings. So it could be timber buildings, but could be also concrete buildings, for example. Of course, I understand that it's difficult for you now to appreciate these kind of topics because you still have to do the course TBA 320, where we're gonna talk much more in detail to the problem of earthquake design, dynamic design, and earthquake design. But of course, I think during the fall semester, you can maybe have more, mature more your ideas about your choice. Okay, that was the last one. So I'm finished. Good. I will just answer a question here. There is a question in the chat asking, can I choose any? Well, obviously this is someone that thinks that everything is interesting, and that's very true. So can I choose anything, any oppgave that I want, even if I have chosen topics? Jeg må ta dette på norsk, sorry. Kan jeg altså velge oppgave som Martin har snakket om, selv om jeg har valgt konstruksjonsretning eller motsatt? Og det jo sånn at det som dere skal gjøre på masteroppgaven deres, i mange tilfeller så bygger det på kunnskap som dere har. Altså nå kan vi få litt tilbake, føler vi. Kanskje dere kan bringe oss litt igjen videre. Og i noen tilfeller så må dere nok ha de på en måte avanserte kursene for å kunne gjøre noen av disse oppgavene. Andre oppgaver tror jeg nok at dere ikke nødvendigvis trenger noe, for eksempel 300 kurs i konstruksjon eller de høyere kursene i arkitektur. Dette tror jeg nok dere må avgjøre i samarbeid med den veilederen som dere eventuelt velger. Og nå ser jeg at Martin har jo objections. Vær så god. Du må unmute det, Martin. Sorry. Ja, jeg har selvfølgelig ingen objections, Thomas. Nei, altså det som viktig bare at jeg har for eksempel vært veileder for en masteroppgave om brann i massivtrebygninger, selv om jeg har veldig begrenset kunnskap om dette her selv. Så det absolutt mulig for noen av jobbe med ting som ikke veileder nødvendigvis spesialist på, men vi må bare sørge for at det kanskje da en biveileder som veldig flink på dette her. Og selvfølgelig, hvis konstruksjonsstudenter har lyst å ta tak i et prosjekteringstema med en konstruksjonsbakgrunn, så det selvfølgelig mulighet til å finne løsninger for det. Flott. Roberto, du har en kommentar. Jeg skal svare på Anders. Okay. Just a comment. Because I think I talk about research area because, in my opinion, it's difficult now to fix a topic that will stay like fixed for 1 year like we present now. But for sure, I'm still want to work in some research area like. Generally speaking, timber, research on timber and dynamics and floor vibrations and connections. So that's more or less the idea that we
every one of the possible tutors have some preferred research area where they work, where they prefer to work. Mm. Okay, good, thanks. Og så har jeg enda et spørsmål her. Kan man spørre foreldre fra andre skoler om de kan være veileder eller biveileder? Og ja, det er mulig. Nå er det sånn at vi nok ikke har noe særlig budsjett. Vi har ikke noe budsjett for å honorere veiledning fra andre institusjoner. Så da må de eventuelt gjøre dette gratis. Spørs hvor interessant det er da. Ok. Flott. Da har vi next in line. That would be Ebenezer. Please, Ebenezer. Go as you please. Ok. Thank you. Let me share my screen. You have trouble. Oh, where is what I want to share? Well, there's a big green button. Yeah. Somewhere. That's where it is. There we go. Yeah. So can you see my screen now? Yes. I can see your reminder from Outlook presentation of Master of Government. Maybe not what you wanted to show. Stop sharing. Oh, but this is open, so where is it? Screen three. Screen one. Oh, you have a lot of screens. Yeah. I'm trying to see where it is hiding. Screen two. Oh. Oh. Something is happening. Yeah. You're getting there. I see the whole of your screen. Yes. So if you can bring your PowerPoint up to, yeah, that seems the way to go. Yeah, there you go. Yeah. Can you see my screen now? Yes. Okay. Yeah. So just to collaborate with Roberto for now, I am presenting two main areas: dynamic responses of cross-laminated timber floors and lateral motions of medium and high-rise buildings, and then possible collaborations that maybe I may mention. And then as we move on, if there are other things that other tutors want me to come along, then I will help. So cross-laminated timber, which came or evolved in Europe, is gaining currency all over the world. And one of the areas that is being proposed strongly is for the construction of floors. And so it's being seen as a very viable alternative to reinforced concrete. So if you take a particular usage in terms of occupancy and you do your proportioning, then for a unit volume of floor, the weight of CLT is just about 25% of that of reinforced concrete. And so you reduce your overall gravitational load by that amount. So in the nutshell, you might think of economic savings in the overall construction economics.
but the price you pay is springiness and bounciness. As Roberto mentioned, the floors tend to vibrate a lot. There's that spring action as a result of the reduction in the mass and then the high strength that it comes up with. However, in various codes in North America, in Asia, and even in Europe, the guidelines that are used in designing vibration serviceability, they don't seem to merge. And most of them are very empirical. It is only in the Euro code where you see some amount of engineering design methods guiding the serviceability of CLT floors. But even that, there are a lot of limitations in there. And so the aim of this project is to continue to look at the behavior of CLT floors and of course apply engineering principles and engineering methods in assessing vibration serviceability for occupants and for comfort. And so before I came to NMBU, there has been some amount of experimental work, but all those experimental work have been on isolated floors. And so I've looked at how we connect CLT and their influence on vibrations in terms of both experimental and numerical. And so this is just to show some little results of some of the things that have been done before. And you can see that with technology and with a lot of commercial software being put on the market, now most of the things that we are doing in the lab can be reduced in your office, in the comfort of your office, to be able to predict the behavior of the system. So this was just results between numerical and experimental work in terms of the various factors that we considered in the lab. And so the behavior is being studied. Now, what I want to focus on at NMBU is to shift the gear to begin to look at systems that have been incorporated into superstructures that are in existence. And so this is something little that I started in Montreal in Canada, and I hope to extend it to Palisade, where we have a lot of CLT floors, and begin to look at in-situ floors and how they behave vis-a-vis what has been done with the isolated floors. And what I'm thinking of in terms of predictions or in terms of some proposals is that definitely walls that are in service or in situ will behave differently from isolated walls. So if we are developing theories and developing guidelines based on isolated floors, then when we come to code issues, they might not work. And so we need to rethink. And so one of the things to do is to look at different or floors at different elevations in the Palisade building. And you can look at this simple model and realize that the natural frequencies are even beginning to change. And then in terms of even the mode shape, as a result of probably spring action and stiffnesses improving as one goes down the floor. So this is one proposal that I'm going to put across, and we'll look at similar floors but at different elevations and see the impact and what can be brought forward to recommend to the code committee for consideration. Of course, some of these things were started in Canada, and it brought a lot of agitation in the committee 086, where they began to move away from the simplified methods in analyzing vibration serviceability and begin to look at some of the proposals that I put forward. And so maybe through Thomas and Roberto, some of these things can be pushed to the code committee for consideration. So the next thing that I also want to look at, aside collaborating with Roberto to look at structural health monitoring, is in addition to gathering information, which becomes the basis for us building on how the structures will behave in future, I also want to look at the lateral motions. If I've looked at vertical motions of floors, of course, the same concept can be applied to the lateral motions of the buildings. And so we'll be looking at effect of wind and seismic actions in terms of the lateral movement, in terms of our floor or level displacement, the interfloor flow and all that,
to see how we'll be able to provide comfort to occupants. Now, this is coming as a result of the fact that timber is gaining currency once again in the construction industry as a result of its weight. And particularly, you do not listen to the news these days without hearing of global warming and the fact that timber is going to play, or timber is projected to play a major role in sinking carbon and in sinking some of the gases that are being put into the atmosphere. And so it becomes important to look at the mass distribution once timber is being considered for a lot of superstructure consideration and observe that in terms of steel and in terms of concrete, definitely the systems are going to behave differently. And so what we know now and what we have now probably might not apply to timber. And so we need to begin to look at the concept of lateral movement. And so why do we have to do that? There are various occupancy situations in a particular building. And you want to ensure that occupants are comfortable, whether they are sleeping, whether they are relaxing, whether they are eating, whether they are reading. You want to ensure that as far as they are in there and there's force flow as a result of some tornado or some kind of wind action or some little shaking of the ground or some blast load, people are not shaking and they do not want to run away from their buildings as a result of these things happening. And so with the work that is currently going on with NMBU and having gotten myself involved, I'm going to begin to look at converting some of the wind loads. I started talking to Thomas and there's some amount of wind load data that he has collected. It is important to begin to look at how we can convert wind load into dynamic loads. Of course, I know some works have begun, but it is important to go into detail because currently what the code does is to look at wind loads as static loads. But when the forces are changing, then considering wind load as a static load no longer holds. And what we want to achieve in ensuring comfort for occupants when the buildings are swaying, we will not be able to do that. And so based on the Palisaden, we've been able to do some modal updating and we've been able to achieve quite good or excellent results as a result of the lateral move, the motions of the building. And so this is just the first translational movement. We see the second and the third translational movement. And what is dangerous with reducing your weight is torsion. When torsional movement sets in, and especially it becomes the fundamental mode, then it is serious for engineers to begin to think of ways of improving that. So these are some of the things that we'll be looking at. And based on what we have, look at some geometry scenarios, recommend them to our architects and friends who will be going into some of these things so that in future when we are designing, we think of some of these concepts to ensure that our building occupants will be very comfortable. And so finally, I want to end by saying that I want to collaborate with some of the colleagues around. So if some of the architects are thinking of geometry and materials and they want some scientific and structural engineering involved in there, will be available to help. As I already mentioned, thinking of collaboration with Professor Thomas in terms of wind load in particular to be able to convert wind load into dynamic load to look at lateral movement of buildings and bridges in general. And as Aina mentioned, if there are some industry situations that I can get involved, I'm willing and happy to get involved with that. Yeah. So thank you for hearing me. Well, thank you, Ebenezer. I think it is it's very good that you clarify that collaboration between us is absolutely something that we want. It's not been, well, because of this corona situation, we are all kind of dying to work closer to each other. Okay, now I give the word to Temis. Are you ready? Yes, thank you, Thomas. Let me share my screen. Can you see my screen now? Yes, good. Okay. So let me start with my presentation.
I have five master thesis topics that I want to present for this year. So the first topic is a numerical investigation of hybrid beam. In this case, the materials are timber and aluminium. As you are aware, timber is a material that is being used extensively in Norway. And also aluminium is, Norway is a producer of aluminium, one of the biggest producers of aluminium. So the idea here is to combine these materials and investigate how they behave in horizontal elements. This project, in this project, I will have also the help, the collaboration of an aluminium expert, a colleague from Greece. The second topic, this is named State of the Art of Self-Healing Concrete. So in the previous years, I have been involved in a cost action. The topic of this action, which is a European action, it was about self-healing concrete. So self-healing concrete is a new type of concrete. It has been emerged in the last decade. So the idea here is that we create a concrete that can repair its cracks autonomously on its own. The cracks in concrete are a common phenomenon, and they are mostly caused due to the relative low tensile strength of concrete. And self-healing concrete means that we use some materials, some encapsulated, for example, materials or even bacteria in order to repair the cracks. Mm-hmm. So the scope of this master thesis is the current knowledge. So what's the current knowledge in this field? The pros and cons, advantages and disadvantages of this technique, some applications, and also applications that are relevant to the Norwegian climatic conditions. The idea of self-healing concrete is that the concrete imitates the automatic healing of body wounds. Okay, so that was the concept, and it has been evolved. It had been evolved in the last decade, as I aforementioned. The third topic is the status of sustainable construction in Norway. So we have seen and we hear every day about sustainability, sustainable construction, some United Nations sustainability goals. So all these trends, but how and to what extent does this sustainable construction solutions apply to the Norwegian built environment? So what's the situation in Norway, the current situation? Some significant examples, prominent examples of such cases, of such solutions, and also some future projections of this regarding the Norwegian built environment. The fourth master thesis, so this is also a very hot topic, if I can say it in this manner. We experience the transition from linear to circular economy. So what is circular economy? In a circular economy, our goal is to design products that are reusable. So our goal is to have products and materials, so this is the link to the built environment, that are more efficient and they can be reused. So there is this circle. So we have, we produce the product, then we use it, we reuse it, but the idea is also to remake and recycle. So nothing is wasted, and this is an efficient way
to proceed. So the scope of this thesis is to connect this concept of circular economy to the built environment. Mm-hmm. So a link is obviously the material, but also some design approaches that we must follow in order to keep up with these topics. The fifth master thesis that I will propose is related to buckling of aluminium structural elements. Aluminium, as you are aware, has its own Eurocode, Eurocode 9, and the challenge with aluminium is that aluminium profiles are can be formed using a process that's called extrusion. So extrusion process resembles squeezing toothpaste out of a tube. So it's kind of a mold. So when we use this technique to produce profiles, so extruded profiles experience small residual stresses. So in this case, the buckling curves are not depending on the shape of the cross-section as for the case of the steel. So the idea of this master thesis is to examine how aluminium structural elements behave under buckling, highlight the differences between aluminium and steel, and also elaborate and comment on the Eurocode 9 requirements. Two comments. As the colleagues mentioned, obviously, it's very important that we cooperate. So in some, if all the topics, there can be some co-supervisors, BVI letters. And another comment, the second comment is that I present the topics in English, but you're welcome to write the thesis both in Norwegian and also in English. Okay, so this is... Norwegian and English. Okay, so that... Okay, thank you. I will stop, sir.